VGI7. I årevis har ultramektige Sensei Skylanders utforsket hele Skylands på jakt etter helter og trene til den ultimate kampen mot ondskap. Bare du har kraften til å tilkalle de over 30 senseiene og legge ut på et nytt episk eventyr med disse gamle krigerne. Spill med enten sensei-helter eller skurker, og samarbeid for å redde Skylands fra kaos og hans onde undersåtter. Du godeste guacamole! Alle senseis er en mester av en av de 10 kamptypene. Hver med sine unike våpen og slossestiler. Det er opp til deg å bruke de mektige Sky-Chi-kreftene og angripe med ultra-superangrep. Bruk senseienes kraft til å trene dine Imaginators. Få ekstraordinære belønninger og nå helt nye høyder. Pluss at du kan låse opp kraftige nye skatter med Battle Gongs, Sensei Shrines og Elemental Realms. Bare du kan gi liv til Sensei Skylanders og kjempe som ultimate krigere for å beseire kaos og redde Skylands. Skylanders Imaginators.